denne livestrømmen fra Bergen Offentlig Bibliotek sine hjemmekontor. Jeg heter Lasse, og med meg har jeg resten av gjengen i spilltime, i alle fall noen av de. Jeg har så klart mann med planen, mann bak kontrollene, denne gangen også. Det er så klart Grim jeg snakker med. Hallo, Grim. Hallo, Lasse. Jeg har full kontroll. Det er supert. Føler du deg klar for sommerferien, og dette her er jo siste ukene for ferie. Det er helt sant. Jeg er klar for sommerferie, men ikke fullt så klar som jeg er for Sniper. Hva heter dette spillet? Sniper Ghost Warrior Contracts. Ja, men det høres veldig, veldig bra ut. Du deler forresten ikke video med oss i Discord, tror jeg, så det hadde vært hyggelig om du gjorde. Ja. Med oss i dag har vi også så klart Lene. Hvordan går det med deg, Lene? Ja, fint. Det er bra. Tidligere i dag så hørtes det ut som om du hadde en internettstilkobling fra Tja, slutten av 80-tallet. Har du kommet deg til nåtiden igjen? Jeg tror jeg har restartet alt, inkludert PC-en, så jeg håper det er bedre. Ja, det høres mye renere ut, så jeg håper at 80-tallet ikke kommer tilbake på noen som helst måte med det første. Og hva med deg, Jeanette? Jeg hørte at du hadde besøk av Sinnesnekkeren tidligere. Sinnesnekkeren har vært her og foreløpig forlatt bygningen. Ja, men det er godt å høre at vi da kanskje får litt arbeidsro her nå i løpet av denne strømmen. Og hvis ikke, så er det bare å skrive Sinne-meldinger til oss på Facebook eller å sende Sinne e-post til spillalfakrøll@bergenbibliotek.no. Hvis du ikke er Sinne, er det enda bedre. Vi liker å motta hyggelige e-poster også. Vel, Grim, hva er det du har valgt for oss til å spille her i dag? I dag har jeg tatt med meg Sniper Ghost Warrior Contract. Ja. Det er vel, jeg antar det er et førsteperson sniper-spill. Men jeg vet ikke egentlig så veldig mye om dette her. Nei. Vet du noe om utvikleren, om dette er en del av en serie, eller om de har laget noe annet? Sniper-serien har jeg holdt på ganske lenge, faktisk. Det jeg husker... Jeg føler jeg nevner at jeg sier dette hver gang vi er live, men den gang da, når jeg solgte spill på GameStop, så, så kom det, det var da Sniper-spillene kom for fullt. Og jeg tror det inntrykket jeg har fått av det er at det er mye sneaking, og en del posisjonering for så å komme seg på rett plass for å så ta det ene skuddet. Men hvem vet, kanskje det er mye mer gung-ho enn det jeg forventer, men ja. Samme serien som Sniper Elite, det er det de heter der, altså. De har sånne skytecam som viser hvor kulene treffer i kroppen og sånt, eller er det en helt annen serie? Jeg antar det er samme serie som Sniper Elite, ja. Nei, for jeg har heller ikke spilt det, så jeg har kun den assosiasjonen om at det er noe med tilsvarende navn. Om det er samme spiller, det vet jeg ikke. Er du kjent med dette her, Edith Archinette? Nei, overhovedet ikke. Dessverre. Ikke helt min type spill, tror jeg. Dømmer ut ifra cover og navn på spill. Jeg kan jo godt hende at det absolutt er noe for meg. Det vil jo vise seg. I Dungeons & Dragons så har jo du spilt en ranger, så det er ikke det egentlig litt samme greien? Du står på avstand og skyter motstanderne dine. Kanskje det er noe for deg? Det kan jo godt hende. Who knows? Det er stor forskjell på ranger og rogue. Det er sant. Mm-hmm. Det er sant. Men en sniper er vel egentlig mer enten en ranger eller en wizard, tenker jeg. De står der på avstand, og så får de jobben gjort uten å nødvendigvis få fingrene sine skittende. Ja. Hva med deg, Lene? Har du noen som helst tilknytning eller forståelse og kunnskap om dette spillet? Nei, titlen gir meg litt inntrykk av at de bare brukte en sånn generator til sånn finne ut av et eller annet. Sniper, Ghost Warrior, Contract, jepp, vi kjører den. Ja, jeg er helt enig med deg. Selve titlen av spillet er jo en salat av ord som sikkert synes er veldig kule når du er sånn cirka 14 år, tenker jeg. Men som en spilltitel ville man nok sikkert kunne få bunnet på noe mer engasjerende. Men nå sitter vi her med masse fordommer, og vi vet egentlig ingenting om spillet. Du har vel heller ikke spilt det før, Grim. Så jeg tror egentlig det er bare å sette i gang, og så ser vi egentlig hva opplevelsen har å gi oss. Jeg er klar for å knuse fordommer. Ja, men det er bra. Det er den viktigste delen av biblioteksarbeidet, det er å knuse fordommer. I represent a third party who wishes to make use of your specialist skills. Oi, spesialister. We are aware of your usual fees and are comfortable meeting the cost. In fact, we have several contracts for you to execute.
Leiemorder, rett og slett. Ja, det er en leiesnikmorder. Tror dere at stemmen faktisk er et menneske som leser opp, eller er dette en robotstemme som leser opp? Han høres litt anonym ut, føler jeg. Mm. Jeg kan være villig til å tenke at dette her er en sånn der... ja, datastemme. Ja. De orket ikke å betale en faktisk stemmeskuespiller for å spille inn noe. Men jeg ser at den politiske vinklingen er allerede veldig tydelig. Her er det noen som skal skyte slemme russere. Så det er noe... Det er noe som det er veldig tendensiøst. Ja. Men det er vel kanskje det man forventer fra skytefokuserte, moderne militærspill. Enten så skjer det et sted i mørken, eller så skjer det et sted med kalde russer. Og der er sinnesnekkeren tilbake! Ja, vi får se om Jeanette kommer tilbake eller ikke. Hun har jo heldigvis mutet seg selv, fordi sinnesnekkeren ikke skal delta på denne episoden her så mye som mulig. Så vi får ta og få et innskudd av henne i ny og ned når hun har et øyeblikk. Jeg liker approachen med å bruke sånn stock footage, og bare gjøre det litt sånn blurry, og så legge litt sånn informatikk over. Ja. En sånn faux realism-aktig. Ja, nei, jeg synes det kunne vært litt mer sånn for seg gjort, egentlig. Det er helt greit å bruke stock footage, men... dette var en heavy exposition dump midt i fleisen. Ja, det er sant. Jeg føler at altså, de kunne gjort mer ut av det, men samtidig så er kanskje ikke dette her. Altså, narrasjonen er ikke det viktige med dette spillet. Det viktige med spillet er at du er en snikete leiesoldat som skal snike og skyte folk i de slemme, slemme russene sitt land. Ok, vi har kommet til et kart her. Loadout, så du kan tydeligvis... du kan kjøpe bedre ting om tang etter hvert. Mm. Jeg tror nok for de som er veldig glad i våpen, så er dette her sikkert et Eldorado i kule ting å velge mellom. He, kule. He. Kan du velge kulen med forresten? Shots fired. Er det sånn det kommer til å bli i dag? Det. Masse pistolpuns. Gun puns is best puns. Ok, la oss, i kartet så kan jeg velge da, tydeligvis senere å gå frem og tilbake. Det er sånn prosentmarkør under by kit proving ground. Så kanskje det er mulig å ta og gjøre flere brett om igjen, og du kan få høyere og høyere prosent avhengig av hva du skal gjøre. Muligens. Er prosenten bare hvor mange av folk går på plassen du dreper? Det vet vi ikke. Det er bare å velge etter å se. Ja. Allerede nå fra begynnelsen av ser jeg at dette spillet har et stort mangel, og det at du ikke fikk lov til å customisere din leiesoldat. Det er sikkert derfor de sa du må ta på deg hjelmen. Ja, ja, de hopper over heller, liksom gir deg en generisk figur, og så gir de deg ikke en mulighet til å personalisere selv i utseende. La oss prøve oss på medium vanskelighetsgrad her. Ja. Og det er dette. Jeg trodde det var forskjellige klasser av meg. Altså, du kan jeg føle meg. The Mask. Veldig sånn science fiction-aktig. Mm. Men jeg føler alt han sier burde slutte med sånn, ho-ho. Altså, han har en sånn veldig corporate English type måte å snakke på. Føler dere at måten han henvender seg, altså dialekten hans, måten han snakker på, altså han snakker liksom avslappet rolig, føler dere at det bidrar til opplevelsen, eller dere har mer personlig særpreg i det? Jeg føler at muligens det er et estetisk valg for å så prøve å muligens dehumanisere det vi holder på å gjøre, med, ja. Altså snikmål i seg selv, at hvis dette er for personlig, så er det kanskje ikke... Oi, der snakker kontrolleren til meg. Men ja, at det skal være lettere for oss å så ikke... Hvis det er for personlig, så blir det kanskje veldig vanskelig å... Eller, det blir for... Too real, kanskje. Mm. Ja, nei, det er et godt poeng, altså. Den klassiske retoriske grepet om å demohumanisere opplevelsen, dehumanisere motstanderne dine, sånn at enhver
Da kommende voldshandling ikke vil være så personlig, så realistisk, kanskje. Stemmen får meg til å savne, er det Diana i Hitman? Ja. Hun har en sånn veldig behagelig stemme. Og så sier hun hele tiden at du er flink, og du blir glad. Jeg har dessverre ikke spilt noen Hitman siden Hitman 1, det originale. Så jeg vet jo ikke hvem, hvordan spilserien har utviklet seg. Hvilket er det du snakker om, Lene? Den siste som de enda lager content til PlayStation 4. Ja. Hitman 2. Jeg har hørt, liksom, mye bra om det. Nå ser jeg at vi får sneakshooter-treningen her. Dette er vel 100% eksakt korrekt i forhold til hvordan sneakshootere i hæren, eller ikke hæren, men i militæret blir opplært, tenker jeg. Ok, dette her er... Nå ser jeg at Jeanette er tilbake. Har sinnesnekeren gitt seg? Foreløpig, ja. Vi får se hvor lenge det varer. Oi, nå sløser Grim på ammunisjonen her. Dette her har jeg alltid syntes er den mest frustrerende delen av snikskyttervåpen i spill. Det er denne som at siktet beveger på seg. Ja, det er superrealistisk, men det er plagsomt, spesielt med en kontroller. Og forsøker liksom da å kompensere for den gyngingen. Hvordan går det så langt for deg, Grim? Virker det som den gyngende plagsom, eller er den der fokusmålen der den ikke gynger, er den tilgivende nok? Det virker som den er ganske tilgivende, egentlig. Ja, det er bra. Aim along bullet drop. Jeg er enig, Lasse, for jeg føler alltid jeg har sånn Parkinsons når kontrollen beveger seg uten at jeg beveger meg. Ja, nei, og altså, jeg er jo vant til PC-gaming, så å prøve å kontrollere med bumpersticksene på en kontroller er jo en mye større utfordring for meg enn å bruke mus og tastatur. Så klart, er du en Elite Pro Gamer som har spilt sånne spill på konsol i 15 år, så er jo så klart dette her cakewalk. Da er ikke noe problem i hele tatt. Da forstår ikke problemstillingen. Men jeg som er en konsol-noob når det kommer til sånne ting, da må jeg nok dessverre si at jeg egentlig jeg er ikke i mitt farvann, altså. Jeg liker at du er nødt til å sikte over hodene deres. Du er da altså, spillet tar i høyde for at kulene faller ned mot jorden, så det er en type sånn realistisk posisering av hvordan prosjektilene flyr. Og det er jo kult for de som ser etter en realistisk snikskytteropplevelse. Uansett hvor dodgy det høres ut. Jeg føler at også han der britiske gentleman som prøver å instruere oss er veldig utypisk for hva jeg forventer når det kommer til militærinstruktører. Du er liksom ikke menige Johnson som skal lære å polere riflen og ta den fra hverandre. Nei, du er åpenbart en godt betalt, veltrent soldat her, som åpenbart ikke kan skyte skreire. Det er litt sånn disconnect. Hvis du hadde med en veldig sånn profesjonell leiemorder å gjøre og sånn. Du bomba litt. Ja, det er jo sant. Det kan hende at vi vet at han, det er denne mannen som står der med et våpen, så det er greit å ikke irritere han alt for mye. Men det er også altså disconnecten med at altså, her har de brukt masse penger på å betale deg. De vet at de er en supersoldat, og så kommer han der og ser at du klarer ikke å treffe et stillestående mål på 200 meter. Du burde ikke det som, ok, vi er litt usikre på den hyringen. Jeg tror det er best at vi ringer deg i alle fall. Det er det som er poenget. Så snakkes vi en annen gang. Hvor vanskelig skal dette være, da? Du sikter ut til høyre for siktet. Ja, men den treffer jo på venstre side. Det gikk jeg opp nå, står jeg. Det er ikke poenget at du skal sikte på den rundingen, da? Nei, da bommer jeg bare. Ja. Jeg lurer på om scope calibration min er feil på en eller annen måte. Det er jo om at dette spillet her er litt for vanskelig for oss så langt. I alle fall for Grim. Og jeg har jo heller ikke erfaren i denne spillverden her, så... Har du noen måte å sette den andre scopen på også? Ikke, er det noen greie på øverst på venstre? Scope calibration, ja. Ja, den... nei, det eneste... Og den nede har du stilt inn, men den på venstre side er det bare for å vise deg hvor du skal skyte i forhold til... vind og sånt. Den kan blant kurven da. Ja. Nei, den viser på en måte at jeg må være sånn cirka...
så ut som det der traff. Kom igjen. Bare fire til. Det virker veldig, altså, det er, poenget er sikkert å gi deg en realistisk simulering hvordan det er å skyte med snikskjøper og skyter rett på dette her. Yeah. Og det er sikkert superfascinerende hvis man er, hvis man er en liker militærvåpen, liker hvordan det fungerer. Men jeg forventer jo så klart at der man peker, så skyter man. jeg er fra arena-type konsol, arena-type shooters, det der jeg kommer fra. Hvordan vet jeg hvor langt vekk de er, da? Jeg vet ikke det med den der, kanskje? Nei. Ja, det er det jeg også lurer på. Hvis du zoomer inn på den, eller kanskje du får en indikator. Det blåser jo litt kraftigere, da. Mm, 7 meter mot venstre. Ja, for dette her er jo, de må jo være mye nærmere. Hvorfor kan jeg ikke se? Var mission ditt akkurat nå bare å skyte det du ser av folk? Jeg treffer fire mer targets. Åh, kom an. Traff ikke det, det var jo på skulderen, altså. Ja, men jeg er nødt til å treffe hodet. Men det er alle sammen cirka på samme avstand disse her også? Av disse her, så er det... Åh, så må jeg lade. Jeg har ikke mer kuler igjen. Du får mer ammo. Det er sikkert bak deg. Ja, forhåpentligvis. Nei, du klarte det ikke med den ammoen du hadde. Game over. Du er ikke kvalifisert. Refund the game. We don't want scrubs like you here. Ok. Dette er veldig realistisk sniper mode. En ekte sniper bruker... Jeg tror dere sniper-kule er i virkeligheten. Sikkert kjempedyre. Men spørsmålet er om de er dyr fordi de er dyr å produsere, eller om de er dyr bare fordi det er et fåtal av produsenter som har markedskontroll. Jeg tror nok at de som produserer våpen vet å ta seg betalt. Betyr dette at det er ca. 500 meter? Du ser den indikatoren på høyre siden har jo beveget seg. Ja, det er jeg som beveger den. Vel, for alle dere som ser på, både jeg og Grim har jo vært i siviltjenesten, vi har ikke vært i militærtjenesten. Så det kan jo være sin grunn til hvorfor vi har problemer med grunnleggende skyteferdigheter. Jeg er vel den eneste med militær bakgrunn her, tror jeg. Ja, du har vært i militæret. Har du da lært skikkelig skyting? Hvis jeg hadde vært en sniper, så tror ikke jeg at jeg hadde kunnet si det. Det er jo sant. Det er jo et spesielt yrke. Men jeg har skutt med våpen, ja. Hey, there you go. Ja, hva synes du om militære opplevelsen? Oh boy, hvor lang tid har vi? Har det vært en positiv opplevelse for deg som har gitt deg noe senere i livet? Eller føler du egentlig at du kunne brukt tiden bedre på noe annet? Begge deler. Lærte kjempemye, men veldig mye føltes som om man bare kastet bort tid og penger, rett og slett. Ja, ok. Men ja, lærte ganske mye, for all del. Jeg var i saniteten, så skulle noen bli skutt rundt meg, så kan jeg prøve å gjøre litt grann førstehjelp. Det er jo fornuftig kunnskap å ha, spesielt hvor du bor. Der det er... Absolutt. Det er ikke bare sinnlandsnekkeren som har farlige redskaper der, altså. Det er helt riktig. Oi, well done! Oi, ja. Du har vist deg at du er... Ja, hvor mye sniperkule koster. Har du sjekket det? Ja, en kule koster $4. Til nå så har du brukt 50 kule. $200, Grim. Det er hva du har brukt så langt. Hun treffer 6 pappmennesker. Ja. Og de koster jo sikkert noen øre de også, at denne utgiftene begynner å scale. Kanskje det hadde vært et kult konsept? Altså et vanlig shooter guy-spill, sånn som Call of Duty eller noe. Men da, altså, det var en pengecounter ved siden av, så viste jeg da
verdien av skader du har gjort, av utstyr du har brukt og så videre. Jeg trodde det hadde vært kult, men jeg er jo glad i tall og statistikker og så videre. Så det ville nok kanskje vært en nisjeting. Skulle du kalt det Call of the Accountant? Ja, noe sånt. Ok, nå har vi noen nye våpen her. Jeg vet ikke. Oi, det ser ut som du har en silencer eller noe. Ja, la oss se hva. Her står det fint og enkelt. 150 meter. Huh. Eller, det stod det i hvert fall rett i sted. Hva, riktig? Approach sniping spot. Ah, ja, så du må zoome inn på hovene deres. Og da skal det er det som er det siktet på toppen, kanskje? Det er det som gir deg. Ja. Okay. Så det er 150. Ser dere, vi lærer. Men det virker jo som dette er et ganske teknisk spill, og som også låner veldig mye fra virkeligheten. Det betyr ikke at nødvendigvis virkelig kunnskap vil kunne hjelpe deg, fordi altså, dette her er jo, som Jeanette sier, hvis du er en snikskytter, så vil du ikke nødvendigvis vite om det. Det er jo et veldig spesialisert og slett hemmeligholdt yrke, fordi man skal ikke ha oversikt over hvem som er snikmyrder og kan ta seg av dem før en krigssituasjon. Så det er nok sånn at jeg har ikke inntrykk at dette er veldig casual-vennlig, hvis du liker å spille Animal Crossing til vanligvis. Jeg vet ikke om dette vil falle i samme bås. Altså, hva tenker du, Lene? Vil dette her, føler du at dette er noe du kunne sotte deg med på sofaen etter jobben? Kanskje ikke. Det ser litt komplisert ut. Hva med deg, Skjellette? Altså, det, er dette her noe du kan tenke du kan slappe av med? Foreløpig ikke, men jeg føler ikke at vi har kommet i gang med historien enn. Jeg er jo litt... Wow. Ok. Var det PlayStation der, eller var det spillet som skulle være sånn? Dette her, la meg bare... Jeg trodde det var en fancy... Oi! Sånn, da er vi tilbake igjen. Hei, kjektoverkens 100% på første brett. Åh, oh, yeah! Dette her... Står det på den neste. Hva sa du? Men dette her, mine damer og herrer, dette er hvorfor Grim spiller, for han klarer 100%. Ja. Kill count 0. Jeg tror det tar marksmann, jeg. Ja, men det er viktig å vise dine begrensninger. Det er ofte lurt, spesielt i utfordrende spill, å begynne på en lavere vanskelighetsgrad enn man tror man trenger, og skal, hvis du har mulighet, kan den justere det opp senere. Ikke begynn på høyeste vanskelighetsgrad, sånn som jeg gjør, og så kjører du deg fast med en gang, og så blir du irritert og stakker aldri til spillet igjen. Det er bortkastning både med en god spillopplevelse og pengene dine, så ikke vær som meg. Vær som Grim. Men ja, i forhold til at dette kan være avslappet spill på sofaen, altså det er jo... Du får jo tid til å sitte deg ned på stedet ditt. Du får jo tid til å sikte. Det er liksom ikke noen som kommer løpende mot deg med en øks, eller hagle, eller balltre, og roper at de skal dekorere veggen med det som pleier å finne sin av kroppene. Så altså, det stressmomentet, det er jo det... Du har stresset på å klare å prestere, men du har ikke det stresset på at det er noen som hele tiden kommer og husker på deg. Sånn sett tror jeg egentlig at det kan være en ganske avslappende opplevelse. En meditativ... Ja, en zen-opplevelse. Zen-opplevelsen på å skyte folk med snikskytte. Kanskje ikke nødvendigvis det de som snakket om zen, buddhisten, jeg tenkte på. Det tror jeg du kan si om igjen. Ja, det er noen planer. En eller annen fyr som har laget noen biovåpen. Ja, og så kollapser alle i Sibir eller Serbia. Ja, det er... Sibir. Ja, det er tror du de som arbeider i sånne biolaboratorium har sånne skumle grafikker på det de lager med sånne store skaller og sånt? Ja. Ja, det tror jeg også. Hvis ikke blir kjempeskuffet. Hvordan tror du den prosessen er da? Har de en sånn der program, men en sånn digital avdeling der de bare sier, du, jeg trenger et nytt sånn klistremerke til repeat-editionene mine. De har en designer, ok, nå skal vi lage en sykdom, en pest som utrydder store delen av dette landet. Vi trenger noe grafikk som sier, vi er kjipe og onde. Kan du fikse, hjelp oss? Oh. Dette er viktig for PR. Grafisk designer søkes til spennende oppdrag i nydelig eksotiske Siberia. Vi spør om noen ting. Kjekt da. Nordlys. Ja, men det er fint. Okay. Er det nordlys i Sibir, eller er vi et helt annet sted? I Sibir er det jo nordlys. Det er så langt til nord.
oppi. Ok. Hva er det? Ja, ok. Så dette her er drop-off pointet da. Dette er... Jeg tror det er der ting skjer. Ok. Det er bare de forskjellige... Åja, det er jo masse target area. Det er en firkant, rød firkant. Objective area er en blå firkant med skravering. Jeg antar det er lite skravering. Jeg antar at det der er. You can load it via your mask at any time. Men da virker det jo som at alt det som du så utenfor target area, det er egentlig sånn optional objectives, som gir deg en litt sånn sandbox-mulighet. Eller i hvert fall en litt mer free-roaming-mulighet innenfor mission-zonen. Og det synes jeg jo er kult, hvis det faktisk sånn det fungerer. For en del sånne militærspill som jeg har forsøkt, er jo at de er veldig mission-fokuserte. Du skal liksom, dette skal du utføre, og så har de en veldig sånn finslipt sandbox, nei, veldig finslipt arena du skal gjøre dette i. Du skal være sterk hvis du snikskytter seg. Ja. Men her, altså hvis de har da, altså du har mission-zonen her, men det er liksom en stor zone utenfor det der du kan gjøre andre ting, så åpner jo det for et mye mer fleksibelt gameplay enn det jeg ville forventet. Og det er jo veldig kult, for jeg liker jo å kunne gjøre andre ting enn det spillet direkte instruerer meg å gjøre. Bruker dere mye sandbox? Spiller dere sandbox-spill i det hele tatt, eller er det liksom mer fokusert opplevelse dere bruker? Hva er du vant til, Jeanette? Oh boy. mer fokusert, tror jeg. Ja. Ja. Jo. Hva med deg, Lena? Er du også på fokus, eller liker du å finne på å lage din egen underholdning? Litt begge deler. Ja. Blanding. Ja, Grim, vi vet jo allerede at du vil at spillet skal lage gøyen for deg, og du bare skal utføre den. Oh, yeah. Har du endret mening siden sist? nei. Det kan jeg ikke si at jeg har. Kommer litt an på spillet, da. Ja. Jeg liker at spillet sa til meg, oh no, I cannot jump this high, og så kommer det opp sånn, ja, hvis du tar skade, så kan du regenerere det sakte over tid. Ja, det er åpenbart ikke helt realistisk at du spiller, siden masken din, eller hva enn det, åpenbart har noen helbredende midler i seg, som fikset noen av den knukket ankelen din, sånn at du ikke vet at du har knukket den en gang. Ja. Det ser jo veldig fint ut, dette, da. Altså, det er jo fine... Dette er jo veldig norsk, da, både med midnatt... Ikke noe midnattsol. Både med Aurora Borealis og snø og fjell og sånt. Så sånn sett er det jo veldig gjenkjennelige omgivelser. Ikke nødvendigvis veldig gjenkjennelige handlinger. Han kan ta kroppen hans inn i graset. Ja, det er veldig gjenkjennelig, helt sant. Release body. Jeg liker det. Ja, det er viktig med frigjøring, det er sant. Ja, så i motsetning til typiske shooter-guy-spill, så er jo dette her åpenbart en mer stealth-fokusert, ser det ut som. Og det er jo gøy. Heldigvis var det en helt tom eske. Men tilfeldigvis plassert. En plass. Ok, da skulle du bare vise at du kunne. Hva sa du der? Da skulle du bare vise at du kunne. Ja, det er viktig. Men ja, stealth-spill, er det noe dere har spilt noe særlig av? Jeanette, jeg ser jo for meg at Thief-serien, hvis noen har spilt det her, så kanskje du har spilt den. Er du kjent med den? Thieves? Yes, Thief. Ja, Thief-serien. Tror jeg har spilt litt grann igjen. Altså, jeg tror jeg har fortalt dette før. Jeg er elendig på stealthing. Det er kun Skyrim og Oblivion der jeg takler det. Ellers er det helt håpløst. Jeg er... Murder Gung Ho. Altså, jeg kan ikke starte. Nei, det samme er vel, du har nok spilt Dishonored, tenker jeg. Har du det? Ja, litt grann har jeg vel. Ja, for der er du jo enten kan du være veldig snikete, eller så kan du være veldig lite snikete. Og fra svaret ditt så antar jeg jo at vi allerede vet hva din løsning der var. Ja, det er vel ikke nødvendig å komme inn på en gang. Er du kjent med stealth-spill i det hele tatt, Lena? Har du spilt noen særlig av dem? No. Jeg liker veldig godt stealth, faktisk. Ja. Men jeg er litt for god på stealth i virkeligheten. Ok. Jeg pleier å skremme folk
Bare med å gå bort i... Sorry. Han steltet seg inn på deg. Ja, Grim, da har vi Death Country 1. Death Country 1. Det var først i dag. Det tok en halvtime da, så det er jo ikke så galt. Det er helt sant. Load last checkpoint. Warning, are you sure? Ja, nei, stealth-spill, jeg tror jo jeg liker det, men det viser seg jo at når jeg spiser, ja. Når jeg spiller stealth-spill, så blir jeg jo veldig raskt utålmodig. Så jeg liker konseptet av stealth-spill, men jeg egner meg dessverre ikke til å spille det, så virker det sånn. Ja, jeg er enig. Jeg også er der. Det er ofte det, altså, spill som får deg til å vente, i stedet for å aktivt spille, har jeg noe imot. Enten det er fordi du må vente på noe som skjer i spillet, som altså fiendene beveger seg på rett sted, eller om fordi du skal se en cutscene og så videre. Jeg vil være aktivt, jeg vil kunne gjøre noe. Jeg sitter ikke her for å se en film, da hadde jeg sett en film. Det er så klart, det er jo nyanser til dette her, det er jo ikke akkurat sånn med en gang en cutscene, så det er gale. Men er det et spill som bruker veldig mye cutscene, så er jo det kjipt, synes jeg. Noe som er ironisk med tanke på at jeg er veldig glad i Final Fantasy-serien. Melee! Er cutscenes i spill noe du har noe imot, Lene, eller synes du det er en grei sånn her... Lene er jo... Er du tilbake, Lene? Jeg er her. Ja, synes du cutscenes er greit, eller er det bedre at gameplay fortsetter uten avbryting? Hvis det er liksom mulighet til å samle opp mange samtidig, så går det fint, for da kan jeg strikke. Ja, da er jo YouTube eller Twitch veldig, veldig greit. Nei, men mens jeg spiller, nå spiller jeg Fire Emblem Three Houses, og der har du de der support-snakkingene, der liksom du ser to karakterer snakke sammen. Mm-hmm. Ofte så sier de interessante ting, men det er ganske kjedelig hvis du skal sitte der i en halvtime og bare se alle 12 karakterene snakke med hverandre. Men når jeg bare kan sitte og strikke på siden, så er det sånn. Win. Fire Emblem, sa du, ja. Jeg vet jo at Helena har jo snakket veldig varmt om den serien. Er du blitt inspirert av hun, eller har du tatt til deg den serien uavhengig av henne? Det var nok uavhengig. Er det kult? For jeg har jo sett bruddstykker av det. Det virker jo veldig kult. Jeg liker jo strategi-RPG-er. Ja, det har det her en strategi turn-based combat som du kanskje vil like. Og så liker jeg litt historien der du er en lærer som skal prøve å veilede eleverne rundt omkring. Litt fordi jeg liker å være senpai, som noen jeg håper skal. Ja, men det er bra. Ja, det er jo synd at disse Fire Emblem-spillene kun er på Nintendo-konsoler, da, fordi jeg har jo en Wii U som jeg aldri bruker, og jeg nekter å kjøpe en Switch før jeg har spilt ferdig de spillene jeg har på Wii U-en, og det kommer jeg aldri til å gjøre. Det høres ut som en bra deal for deg. Ja, det er jo utrolig kjipt, fordi Switch virker som den mest solide, den mest, altså både spillmessig og teknologimessig, den beste konsolen Nintendo har kommet med på 20 år. Mhm. Så jeg føler jo også at jeg går glipp av veldig mye ved å ikke kunne spille, kjøpe det. Men det er noen steder sånn det. Han var ikke så veldig oppmerksom, han... elektrikeren deres. Det er fint. Oh my god. Hei, noen skjøt tre ganger på dette sikkerhetsskapet. Skal vi gjøre noe med dette? Etter tre ganger sånn, oi, denne sparking, det er ikke i elboksen, det er kuler. Oi, boy, come on. Jeg synes nå det, altså det er bra at... oi! Oi! Kan du flytte på kamera? Bang! Oh, wow. Da fikk han rett i øresusen. Kan jeg sånn... Ja, la meg load chat, last checkpoint. La oss se om vi klarer dette her uten å bli oppdøyet. Men tror dere at Switchen kommer til å vare en stund, eller tror dere altså dette her er det typiske... Altså, jeg spør det fordi at altså, vanlig Wii-en varte jo veldig, veldig lenge før det kom en Wii U. Og Nintendo DS, ja, det kom jo nye DS-er, men altså DS-spillene var jo formellig så aktuelle, fordi de formellig fungerte på de nye versjonene. Tror dere at Switchen kommer til å være noe tilsvarende? Eller vil det liksom, som de ordinære konsolene, PlayStation og Xbox, få liksom 5-8 års generasjoner? Har dere noe inntrykk om, eller noen forventninger og forhåpninger der? Jeg tror det. Men, altså, når jeg kjøper, poenget er jo at når jeg kjøper en konsol, så er jeg redd for at den skal bli utdatert før jeg har brukt den noe særlig. Og det er jo en kjip følelse. Jeg ser for meg at det kommer til å være en sånn T, fordi nå har de jo lansert Lite, som er bare helt det samme, bare en annen type. Mm. Ja, og de driver jo å komme med nye spill til Switch konstant, så ja.
Jeg håper jo Switchen egentlig bare så vidt har begynt, og at han har mange, mange år foran seg. Og med, som du sier, at den der Switch Lite-en kommer, det gir jo meg et inntrykk på at de har tenkt å gå DS-ruten, med at dette her da er de nye håndholdte som de vil at egentlig skal kunne fortsette en god stund. Og det, for meg ville jo det vært et selling point. Hva sa du da, Jeanette? Det sa veldig bra, Grim. Det er bra at noen følger med på spillet, og ikke bare snakker her om... Jeg ville sagt at Switch ville vært en bra kandidat på feriepengebruk. Ja, det høres rett ut. Og neste uke, Lene, så er det jo du og Pia som skal stå for strømmen. Jeg håper at det går greit at alt er i orden der. Og da er det jo Switch dere skal strømme for, er det ikke? Mm. Det blir spennende å se. Se hvordan det fungerer til det da. Ja, nå er det så ut som Grim nå begynner å få grooven på dette her, altså. Så groove. Bare litt blodsprutende igjen på døra etterpå. Men det er åpenbart at de er ikke så aggressive, disse her. Du ser meg ikke. I'm like a snowflake in the snow. You're like snow. A ghost. Sniper ghost. Shit. Du er som en sniper ghost warrior. På en kontrakt. Yes. Kom igjen. Nå klarer vi det. Har du så langt, Grim, fått ny animasjon, ja? Ny ammunisjon fra disse her soldatene du sender til gården på landet, eller kommer du til å skyte deg tom her? Det er... Place your bets now, people. Oi, se kul. Det eksploderte. Ai. Killcam, liker dere eller misliker det? Føler dere at det bidrar noe, eller er det bare en plagg som pause? Hva tenker du, Jeanette? Jeg synes det er gøy. Altså, ja. Det jeg merker med dette spillet her, er det at jeg tror ikke jeg hadde gitt å spille det selv, men jeg synes det er kjempegøy å sitte og se på. Hva med deg, Lene? Hva synes du om killcams, og er dette gøy å se på? Hvis det er nok variasjon i killcams, så er det gøy. Hvis det er den samme animasjonen hver gang du dreper noen, så er det sånn, slutt. Ja, det er sant. Spørsmålet er altså, er det liksom en animasjon for hver kroppsdel, så er det jo kjedelig. Men er det stor variasjon, så kan det være veldig, veldig gøy. Jeg tipper det er forskjellig for hvilket våpen du bruker. Det kan godt være, men altså, jeg tror også, altså, det er ikke nødvendigvis... Som i Skyrim, så er det jo altså, det avhengig av hva våpen du bruker. Så er det et fast set med kill-animasjoner som kan spilles. Her tror jeg det bare er at altså, de zoomer inn på kulen, og så er det da avhengig av hvordan... Modellen allerede var i bevegelse. Jeg tror ikke de tvinger inn en ny bevegelse. Og så treffer kulen, og så begynner de å hva enn det heter når de begynner å falle fra hverandre? Ragdolle. I hvert fall det er mitt inntrykk. Så sånn sett er det jo i gåsøgne et uendelig potensial av måter dette kan ses ut på. Og, altså, som med Skyrim så er jo problemet at altså, hvert våpen har hatt 2 eller 3 kill animations. Mm. Og da blir det jo veldig kjedelig å se de om og om igjen. Hvordan synes du kontrollen er så langt, Grim? Oppfører spillet seg som du vil, eller føler du at det er noe som ikke helt stemmer? Det er... sånn som nå, jeg vet ikke hvorfor kameraet er liksom låst inn i denne her hjernsikten, eller hva det heter. Den liksom... Jeg vil ha... du vil shooting from the hip, liksom? Det er det der, som er klart. Ja. Der slutter den å være... Nei, det er en shotgun. Let's take the shotgun. Ja. Ok. Er det du som sikter med den der, eller noe spillet gjør for deg? Nei, nå sikter jeg med den, bare for å se. Det virker som om at han ikke ville gå tilbake enn tidligere. Det kan jo hende at det er en eller annen type tutorial-funksjon, da, siden at dette er den første banen etter... etter oppvisningen din i forrige. Jo, men i sted så vil han bare ikke gå vekk herfra, så det må ha vært en sånn liten bøgg eller noe sånt. Ja, jeg håper det. Ja, det er nok antageligvis en bøgg. Ok, må jeg flytte på denne fyren for å gå inn i døren? Release body. Jeg liker body. Det ser ut som du skal gi deg en klem når du plukker dem opp. Ja. Take me dancing. Gi deg en klem.
Nei, det har jeg alltid likt med stealth-spill. Altså, den, altså, det er ikke nok at du bare skal ta livet av eller snike deg rundt folk, men du må gjemme likene, sånn liksom, du prøver det. Det er ikke bare å snike seg, men du må passe på at ingen vet at du har vært der. Det synes jeg er kult. Så at du kan løfte opp da, de sovende kroppene til paintball-vennene dine her, og legge de i snøen et annet sted, det er veldig, veldig fint. The switcher box should be inside. Objective reached. Power down. Good. Er det noe... Dette blir dyrt, Grim. Altså, du ødelegger jo så mye elbokser her. Det, de fortjener det, tydeligvis. Fortjener de høy regning for elektrikerbruk? Eller tenker du at elektrikerne i Sibir fortjener mer arbeid? Det kan jo hende til å gjøre. Det er begge deler, rett og slett. Mm-hmm. Så enkelt er det. Jeg tror nok dessverre at militæret sikkert har sine egne elektrikere, men det er jo bra at de har arbeidet til det i hvert fall. Det er nok ikke noen private elektrikere som får noe arbeid ut av dette her. Så det Grim egentlig gjør er å skape arbeidsplasser. Det er sant. Og da, siden han pensjonerer jo en del soldater, da blir det jo åpne stillinger. Ja. Så dette er jo veldig bærekraftig politikk Grim er i gang med å utføre da. Han holder julen i gang. Det er viktig. Oi, hva er det nå for? Det er psykedelisk. Private contractor. Hei. Level completion, 1%. Så det er sånn det er i det private næringslivet. Wow. Det er greit å vite. Tok noe å gå opp. Oh, lordy lord. Den 1% level completion, var det at du har gjort 1% i dette nivået, eller 1% av alt i spillet? Det var ingen indikator. You just make them a sec. Nei, ikke jeg heller. Up. Shop. Uploading gear. Ok. Nei, jeg tror dette her er et spill for de som liker mer sånn militær simulator-aktige ting, da. Mm-hmm. Og det er jo åpenbart en helt annen smak enn Modern Warfare og den type ting typisk gir, fast ja. Siden det er mer fokus da på snike-aspektet enn liksom at du er en soldat i urbane eller militære krigssoner, sånn typiske. Så har jo dette en helt annen nyanse, føler jeg. Absolutt, absolutt. Det er 3 stykker. 4 stykker. Hvis vi sammenligner dette her med Modern Warfare for eksempel, så tror jeg dette spillet her vil appellere mye mer til meg. Fordi altså, det er ikke sånn at du løper inn med guns blazing. Det er liksom mer en strategisk approach, eller en taktisk approach på hva du gjør. Altså, du kan utspille motstanderen din i stedet for liksom bare å håpe at du treffer. Og det setter jeg pris på. Det blir liksom litt mer cerebralt enn bare trykking. Hei! Oh yeah. Litt de reagerer til bare at du skyter rett forbi øyrene på, og de bare sånn, det er spennende. Altså, har du vært ute i snøen, innpakket i kilovis med snøklær for å holde deg varm? Altså, du ja. Mister litt. Jeg har vært mister... i barnehagen. Altså, du mister jo litt sansemottak, da. Du er ikke like god til å få sanseinntrykk, fordi du har så mange andre ting som er i veien. Så hvis du hadde gått rundt om disse her snørustningene dine, tror jeg at er det et kule skudd jeg hører ved siden av meg? Eller var det noen som kastet snøball? Eller er det bare en istapp som falt ned? Man skyter den som er foran, da. Sånn at... Er ikke begge to 50 meter unna, jeg? 57. Oi. Wow. Kan du gjøre noe med kamera eller bevegelsen og sånt der? Eller flyr han av seg selv? Han flyr av seg selv. Nope. Shit. Så når de beveger seg, så er det ikke så gøy, men jeg føler liksom akkurat den der å komme seg i god plass og liksom... Ta og trekke skuddet og skyte, og så ser du det killcammet, det er veldig, veldig kult. Det tror jeg kan være en veldig altså belønnende opplevelse, som du føler som her har du gjort forarbeidet, og så blir du belønnet med denne kule, at kulen kommer flygende, og det er perfekt, liksom. Mm-hmm. Ja. Jeg trodde de ikke stod helt ved siden av hverandre, så jeg trodde at jeg kunne få litt mer tid til å skyte hverandre. Oi.
Det er da fint at Sibir-soldatene snakker engelsk. Du hører jo volumet bedre enn oss, Grim. Snakker de gebrokkent, eller snakker de amerikansk engelsk? Jeg hører ikke volumet spesielt bedre enn dere. Men jeg antar det engelsk. Jeg kan skru opp volumet litt igjen. Ja, så langt har jeg hørt veldig, veldig lite gameplay-volum, så jeg har jo ikke noe inntrykk av det, egentlig. Ja, nei, jeg fikk beskjed om at volumet var altfor høyt, jeg, så jeg... Ja, det er sant. Vi gjør jo en teknisk test her på strømmen før vi begynner, men han er nok imperfekt og har plass for å poleres. Men jeg antar jo at, at karakteren vi spiller er fra samme sted, og at det er derfor at vi forstår hverandre, men at det er engelsk på grunn av at vi som spillere skal forstå hva som skjer. Ja, nei, det er jo ikke forklart i det hele tatt, men det kan jo være en god forklaring på hvorfor vi forstår det her. Let's go. Snikket. Oi, stakkars mann. Snikket. Oi, han reagerte trengt. Mm. Det er bare det at Grim er så sinnssykt kjapp. Ja. Det er sant. Let's get rid of the evidence. Yes. Good job. Jeg føler at jeg skulle vært denne handler-stemmen i bakgrunnen her. Der ga du meg en idé til et kult spill. Altså, du har et sånt sniper-spill sånn som dette her, og så har du basically en slags GM-aktig person som driver og populerer kartet med folk som du kan ta av dagen, da. Ja, men det kunne jo vært kult. Altså, du har en mer dynamisk på den måten at du har en GM som plasserer utfordringene for deg og gir deg instrukser. Vampire the Masquerade Bloodlines, tror jeg det var. Det kan jo være det originale Vampire the Masquerades PC-spillet. Hadde jo en sånn GM-funksjon der. Altså, du hadde en GM som plasserte mobs, og så hadde du da party som kunne connecte, og da skulle gå gjennom disse her utfordringene du satte til dem. Men jeg prøvde det aldri selv, så jeg vet jo ikke gjennomførbart, hvor godt utførbart dette her egentlig var. Og det har jo vært noen andre spill med den modusen etterpå, men jeg vet ikke hvor populære, hvor veldig de har blitt. Så jeg føler at det er plass til denne typen opplevelser i spilluniverset som ikke nødvendigvis er gitt enda. Kommer dere på noen spill som har noen sånne, altså en sånn GM-mode som skal presentere utfordringer til spillerne? Jeg kommer ikke på noe. Det høres ut som en veldig, veldig awesome idé. Er det ikke en av de der Resident Evil eller noe sånt som har en sånn modus? Jeg er ikke sikker. Altså, jeg vet at det finnes jo spill som har rørt bort på denne problematikken. Eller på den tematikken, denne gameplay-metodikken. Men jeg kommer ikke på noen i farten, altså. Jeg vet ikke, jeg har sett noen video om et eller annet gameplay der det var en person som var sånn bestemmer hvor du skulle sette alle tingene, men jeg husker ikke hva det hette. Ja, for jeg husker at jeg så det noen år siden, at det var en kombinasjon mellom first person shooter og strategispill, der du hadde liksom en base som en person måtte da gå inn og styre. Og når du var i den basen, så styrte du spillet som et strategispill der du plasserte baser, du plasserte forsvarsbygninger. Du kunne se et kart, du kunne instrukser til folk. Men de andre som spilte, som var da figurene som var rundt på brettet, de spilte som et FPS, som måtte da få instrukser og så videre fra deg. Så det er jo litt, altså det rører jo på litt på den samme tematikken. Men jeg prøvde dessverre aldri å spille selv. Jeg kan absolutt ikke huske hva det het. Og det var, altså, det var jo et kompetitivt spill, så du hadde liksom lag mot lag. Men det er likevel en interessant måte. Altså, du har en person som da er den strategiske som har oversikt over utfordringen, og så har du da en haug med spillere som får følge instruksene fra denne personen. Kult. Ja, nå konser han seg. Skal vi se om han klarer dette her. Oh, han bommet! Hvordan var det en bom? Bra at han... Kjekt da. Nå må treffe... En bensintank ved siden av han? Ja. Selvfølgelig hadde jeg ikke noen kondis til å ha sikt på han. Nei! Oi, nei! Ikke gå den veien! det er trist. Hei, Hva er det blå? Er det en UFO? En drone? Det er en drone.
Oi, oi. Og se det nordlyset, dere. Men han er ikke bak den tanksen. Oi, der har vi en mann. Han så veldig avslappet ut. Det er aldri et godt tegn. Han har vel sett skytingen din. Oi, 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 oi. Sniper, jeg er en Ghost Warrior. Kom an, dette her klarer vi. Jeg tror dronen hadde funnet ut hvor du var. Jeg tror det var det som skjedde. Ja, nei, den vil aldri se meg igjen. Ja, du er borte som et spøkelse. Oh, oh, at du overlevde det der, det er jo et mirakel. Det er nok ikke helt realistisk det spillet. What? Det virker som det, altså det de har fokusert på realisme er, det er jo så klart altså skytingen. Alt annet er jo ganske løst. Så vi, snart, vi vet det skytingen realistisk, ja. Det er det, ja. Ja. Vi får inntrykk av at mye er basert på realisme i hvert fall. Kan du skyte denne dronen også? Get rid of it. Det kan jeg helt sant. Ah, er det en dude? Ja, dude. Shoot him. Jeg er nærmere nok noe, må tro. Å nei, de oppdaget deg. Don't worry about it. Du passer is... Ghostbusters etter deg. Oh yeah. Alt går etter planen. Ja, du prøver bare å trekke de ut av dekning, jeg forstår. Ja. Det er en del av strategiske mesterspillet ditt. Dette er jo akkurat som sjakk. Dette er akkurat som sjakk at du... Du gjør det som motstanderen tolker som et feiltrekk, bare for at de da skal være litt for overentusiastiske, sånn du da kan få de til å gjøre et feiltrekk. Det er jo det Grim gjør her. Ja. Det er kalkulert. Mm. Oi. Jeg ser at det er noen indikatorer, det er vel om de ser deg eller ikke, tenker jeg. Kanskje ser meg her. Fordi jeg er et spøkelse. Og, det er viktig. Wow. Wow. A ghost with a contract. Sure. Men det viktigste klart er jo at du ser ikke de, da kanskje de ser deg heller. Dette er jo en universal regel. Dette lærte vi allerede i når vi var småbarn. Jeg tror min favorittting med dette spillet er det de gjør med Krim. Okay, det han har på seg en jernhjelm. Han... han tror han er helt uovervinnelig her. Det... Oh, han bare smyser nå, så kan jeg gå opp og melee han. Oh, ja, han er for seg for å bli skuttet, det er det som problemet. Ja, jeg traff han midt i hjermen. Er du sikker på det? Ja! Altså, ikke for å sette spørsmål til dine overlegne spillerskilser, men er du sikker på at du traff? Kjekt da. Han merket det ikke engang. Treffa brille. Oh! Og så... Han brydde seg ikke! Brille! Nei! Oi, du har blitt slik. Er det death count 2 nå? Nei. Jeg kan ikke melee han engang. Melee. Nei, no. Death count 2. Ja, men da er vi vel... Ja, da er vi med veis ende både i spillet og ved slutten av showet. Så vi kan vel ta vår siste oppfattelse her. Vi kan ta og begynne med deg, Grim. Hvordan var du spillet dette spillet, og hva synes du? Jeg tror dette er et spill som er for mer tålmodige sjeler enn det jeg er. Ja, vi så jo det på slutten. Ja, det er... Altså, jeg er litt lite fan av spill som krever massevis av preparation, altså forberedelser og metodisk gameplay, og så hvis du gjør én ting feil, så må du gjøre alt på nytt igjen. Og jeg har litt inntrykk av at det er sånn dette spillet er. Det skaper jo selvfølgelig en intensitet som du ikke nødvendigvis får gjennom andre gameplay-mekanikker, fordi at alt liksom lener seg på det øyeblikket. Og hvis du bommer på det øyeblikket, så... Ja. Men ja, det er ikke helt min stil, dette her. Nei. Hva tenker du, Lene, dette her... Hva inntrykk har du nå etter vi har sett en liten stund?
Jeg tenker litt, jeg er litt enig med Jeanette at det er morsomt å se på. Vi kan ta og gå videre til Jeanette først, tenker vi. Nå er vel ikke sinnesnekkeren der, så hva tenker du sinnesnekkeren raskt før det begynner? Altså, jeg holder ved det jeg sa i sted. Altså, dette er ikke noe jeg ville ha suttet med ned og spilt, men jeg hadde gjerne satt flere timer der Grimm hadde spilt det. Ja, der har du noe. Altså, det er en oppfordring til deg, Grimm. Ja. Kanskje skal ta den. Ja, men hadde du noe å si der? Eller var bare Baldur... Hadde han alle meningene? Ja, Baldur var veldig gira. Han har veldig lyst til å spille Sniper Ghost Warrior Contract. Ja, det høres ut som dere må låne det på biblioteket, for dette er jo et spill som er i samlingen og kan lånes hvis du ønsker å spille det selv. Men hva tenker du om spillet? Hva inntrykk har du fått av det nå etter du har sett det ditt? Nei, jeg er bare veldig enig med Jeanette. Jeg har lyst til å se på noen andre spiller det, men jeg tror i og med at det er så mye forberedelse og så mye som går feil hvis det først går feil, så tror jeg ikke jeg har tålmodighet nok til det. Jeg tenker også litt som Grimm at altså, det er jo mye, altså det er kjipt med mye setup som så kan ikke funke, og det er jo kjipt å måtte gjøre ting på nytt igjen. Samtidig så blir det jo mer spenning siden, altså du har jo den risken om at ok, nå har du gjort dette forarbeidet, nå skal du klare å prestere, og hvis du ikke gjør det så blir du straffet med at du må gjøre ting på nytt igjen. Det gjør jo at det blir litt mer spenning i situasjonen, og det er jo i seg selv viktig. Jeg er også glad for at den spiller ikke har en quicksave-funksjon, for den misbruker jeg jo veldig i spillet med denne funksjonen, og det tar jo vekk hele spenningen for praktikaliteten. Så, altså, det kommer jo med eget positive og negative, men egentlig tror jeg det, de har gjort det på en bra måte der. Spillet, ja, jeg hadde jo egentlig labre forventninger siden at dette er langt utenfor sjangeren min, altså, moderne skytespill er ikke ting som jeg egentlig bryr meg om, men dette virket faktisk temmelig kult. Fordi altså, du sniker deg rundt, du har liksom hele denne sneaker-aspekten, som jeg sier at jeg har jo egentlig ikke tålmodig til det. Men litt kan jeg uansett kose meg med, og så er dette her, altså det virket som en mer avslappende strategisk spillmodus enn det Shooter Guys-spill typisk har. Og så er det da at altså, så langt er jo omgivelsen veldig fine, det er fint å se på, det er liksom noe jeg kan tenke meg er kult å se på. Samtidig er det da selve da liksom gunplayet, denne pseudo-realistiske flygning av kulene og den der så klart killcammet i seg selv er veldig, veldig kult. Så det kunne absolutt vært verdt noen timer for å kose seg med, selv om det kanskje ikke nødvendigvis ville spilt gjennom det. Men da, helt på tampen, kan vi da ta den typiske yay-nay-runden. Vi kan ta og begynne med deg, Grimm. Vil du spille dette videre, yay or nay? Det blir nok dessverre en nay for min selv. Rent forventningsmessig så overstiger dette ganske mye forventningene mine i form av tekniskhet, og jeg hadde forventet at det var mer sånn stupid, men det for min del så overgår det litt for mye tekniske greier for at jeg skal gidde å sette meg inn i det. Hva med deg, Lene? Ja eller nei? Nei. Ikke noe du vil sette på heller? Jeg kanskje jeg kunne sette på det. Ja, du hører her, Grimm. Hva med deg, Jeanette? Er du på en yay eller er du på en nei? Jeg er nok dessverre på en nei, jeg også. Hvis Grimm hadde sagt yay, så hadde jeg også sagt yay, for da hadde jeg sett på at han hadde spilt videre. Ja, jeg er faktisk overrasket nok på en yay, for jeg synes dette her så kult ut, mye kulere enn jeg forventet. Og jeg tenker at, som sagt, å snike seg rundt og drive på med disse altså setupsene kan være gøy, i alle fall for opplevelsen sin skyld. Mm. Om jeg ville likt over tid, vet jeg ikke, men jeg vil i alle fall ha likt å kunne sette meg ned og forsøke det. Men da er vi ved veis enda, gutter og piker og barner. Ja. Sånn er det alltid på slutten av dagen etter en lang, lang dag, og kaffen begynner å gå ut. Og da er det bra at vi egentlig er ferdig snart. Jeg har vært Lasse, og jeg kommer nok til å være det fremdeles fremover. Med meg har jeg vært Grimm. Du får si ha det, Grimm. Ha det, Grimm. Jeg har vært med meg Lene. Du får si ha det, Lene. Ha det, Lene. Og jeg har vært med meg Jeanette. Du får også si ha det, Jeanette. Ha det, Jeanette. Ha det da til Sinnesnekkeren og til Baldur, som også har vært med som medvirkende i denne episoden. Dere får ta og huske å tune inn om en uke, når Pia og Lene skal strømme Unravel 2. Det blir jo spennende å se på. Mm-hmm. Og du, Grimm, får ha deg bra i ferien, så snakkes vi
on the flip side. Vi snakkes. Ha det bra. Yes. Ha det bra.